Vi derfor det här var om Galatia-brevet, og det et brev som Paulus har skrivet til en bølge av samkommun, som stender i Nya Testamentet. Og vi får hava 2 timer. 4 timer han mer om brevet og ivelit, og hvor sammenhengen det skriva, hvor det skriva til, hvor det ble skriva, og så framveis. Og i 17 av tøymalen fører vi at hitja sinte meire etter sjålen breven og tog stender ui her. Brevet nok så stort, det 6 kapitler, så det kan godt være hvis det tog en løyv, og vi bare færa kjøtt i jøkken alle 6 kapitlene, og det 17 av bøytlummene, så vi færa jøkken alt brevet som det Jeg skal börja ved bøn. Kjære Mars Feir, takk deg for at du kommet til dere. Jøkken sånn til Jesus Kristus. Takk deg for til nøye som du viste dere. At vi kunne få frelse i jøkken han. Og som Galatia-brevet så tydelig taler om at det av trygg, til å nøye fra ter, og ikke av versk. Så ber du om at du har lett kjent av utplommet ut. Tøyne henter, at du måst tala i jøkken til å sagt, og at du måst være arter i ødel. Jeg ber deg om, og Jesu navn. Amen. Galatia-brevet. Det som jeg også nevnte, det bare 4 tøymen. Hver i Bibelen stendet da. Hver i tøyen det brevet skriva, og hver i heimen hvor vil det skriva. Hva det om, og hva så sammenhengeren vi bøker i Bibelen, hva tøytning hever da, hva lærer dere, og så tenker vi sammandrått, og så tenker vi neste tøyma. Hva vi enda her som viser hva det neste tøyma. Tenker vi Galatia-brevet. Så Galatia-brevet et brev i Nya Testamentet, og det en pastor av de brevene som Paulus har skrivet til samkommer. Nya Testamentet hever kan man si, evangeliene som det første, og så en søvbok, som apostlasøvann. Så kommer Rombrevet, Korintbrevene, og Galatia-brevet, Efesusbrevet, og Filippe Kolosse, og Thessalonikerbrevene. Og så har Paulus skrevet noen brev til noen einstaklingar, Timotheus og Titus og Filemon. Så har vi noen allmenn brev, Hebreerbrevet og Jakobsbrevet, Petersbrevene, Johannesbrevene, og så Judasbrev, og så har vi en profetiska bok som heter Åpenbering. Så dette de bøkene som vi har i Nya Testamentet, og her er så Galatia-brev. Og det har vi sammenhengen i når det skriva. Det går så ikke her. Ja, det sast nok så ytla, men Galatia-brev, Paulus, som har skriva brevet, det så ikke vi langt i början av brevet, når han skriver Paulus, eller Paulus. Så vi så ikke at det Paulus som har skrivet det. Paulus, han var en jøte som ble omvendt. Han jøte som søkte at de tryggvande kristne, men så ble han omvendt. Og han var en utvalgt raskaper som vi skulle komme inn nå, som god til valgt ut til å bære hedningen og evangeliet. Og han gjør det noen ferier i tro på en ferie, trutjar i alt. Og tar vi suttja herbeint, snakk om Galatia, så nu får vi forlengt. Ja. Galatia herbeint. Galatia en landsparter, og det vi leser om det første trobarnaferien av Paulus herbeint, han kom til Antiochia, som ligger i Pisidia, det ikke det samme som Antiochia her i Ivre, hvor Paulus begynner i sånne ferier og hva han kom atter til Antiochia herbeint, Iconium, Lystra og Derb. Hatt samkomnar som i Galatia. Og Paulus vidtja i hans samkomnar av sine første trobaraffer. Og av sine ære
og at det tredje værende jøgnen etter land i Hepa, det galatiska land. Galatia-brevet er et av de første brøvene til Paulus som han skriver i fyrre endan. Og tar som granska Galatia-brevet, tar sier at vi Galatia kan menas tvei plass. Det kan menas vi kjøtt landet, med den årere, eller ovara partren, eller den sånnare partren vi er så samkomne herbeint. Tar romver høtt valgte og i økene herbeint, så kallar det dette for Galatia. Det var en romversk provins, et land og øk. Det er ikke sånn detaljen akkurat, og har tøytning for når brevet ble skriva. Men det er ikke så stor tøytning for selv innehald i brevet. Men de fleste mener at det skriver til disse samkomne herbeint, som Paulus var vidtjær. Hittar det ikke etter, nu sagt det ikke eller vel. Det og hvis man, det er nå en bibeltøyme, og det er eisende atla til at man skal, kan man si, få inspirasjon til å granska sjálfur, eller sjálf. Så her er nekv tilfære henta i handboken og kommentaren. Man kan kjøpe bibler sett, eller bibler som man kan legge en teltene, eller man kan finne internet og google og leite. Her ligger nekv tilfære. Her er tilfære som viser løyve tøyerlinjene til Paulus og fernasjonen. Og vi sier til at Paulus, han var født i år 8 etter Krist, og som 12-13 år gammal fer han vi lærer til rabbineren Gamaliel. Og vi sier at han som 30, han på tøyer festingsene, men i 30, 32-36 kommer han til trygg av Damaskusvennen, til av til Damaskus. Og så sier vi at han fernagrar tro på han ferier som ligger i 46 lie til 94. Det han 2 år, 3 år den første ferien. Det er ikke 3 år til honom å ferast alt det som vi tok til trebeint. Det han fer ur Antioquia, tar det linjen hentet opp her, og så fer han her til, og så fer han rundt her, og vender atter for samme ved sørska heimater her. Han fer her opp, og så heimater hentet av det første ferien. Så hadde det taget 3 år. Her er en annen tog, hver det er ikke så kjøtt å skrive, og ikke kjøtt å fere, så det må man så minnes til. Han får så kjøtt 18 år, til neste ferien av kjøsser, og i Altrosjonen, sender her. Vi så ikke hver bøyer han vidtjer. Og til 3 misjonsferien av ferien her på og i 3 Altrosj, til 8 Altrosj. Så Galatia-brev er brev som Paulus skriver, og han skriver det til samkommer som er her opp. Paulus er en jøte, det tog han var lærer som rabbinere, som helt unger, og her oppe bygger hetninger. Det kom til eisen med jøter som var flotter ur Israel, er at han bygger i 22. heimen, men her oppe er det hetninger øk. Og det sier så nække om, hvis vi flytter oss litt langer, Apostlasøvann, som er søvebåten i Nødja Testamentet, hun greier fra, altså evangelien er det som forteller om Løv Jesus her, og hva hendte, og han døg og reiser opp at. Og i Apostlasøvann leser vi så søvene til de første kristne, og samkommer søvene, hva hendte. Og det som vi sutja, og vi kan kanskje slide opp, hvis vi slår opp i Apostlasøvne, første kapittelet. Han sier her 8, men tid skulle få kraft, ta i hele anden, kommer i tikkun, tid skulle være vittnemøyne, bæg i Jerusalem, og i øtlen Judea og Samaria, og lykka til enda gjerrene. Og det vil lykka til enda gjerrene. Så lærersveinene hadde finnes til å bo, og det finnes til eisen i endan av evangelien, at det skulle føre ut i Atlanheim og
kungjera evangeliet. Så til det som vi lykkes som vittne til, og til tog sammenhengen at vi har Galatia-brev. At Paulus han får ut ved evangeliet. Og Galatia-brevet snur seg noe om strøy i middelen jødadommen og hedningene. Hva skulle det til for at bli frelst? Og hvis vi tenker noen hendinger som apostlasøvn, og det nok sånn tøytning av vi for å vise, og da vi nå leser Galatia-brevet, så blir Galatia-brevet jo brukt. Galatia-brevet blir nevnt flere steder i skriftstød og hendinger og i Galatia-brevet kan man si, kommer ærestand fra skriftene. Alla hendingarna sjálvar å finna i apostlasøvnene. Men Galatia-brevet gjør eisne bruk av Mosebøkene, gjør ikke bruk av tog, og nevner flere ting av til jødadommer. Og i apostlasøvnene til, hvis man teger grovt og hikker et apostlasøvnene, så 12 første kapitlene, ta til Peter som hever høvesrollene i apostlasøvnene. Og til tog at Peter, han var han som skulle fære ved evangelien til jødene. Og jødene lykket som i fokus i apostlasøvnene til den første 12 kapitlene. At han har til, så kommer Paulus inn. Paulus han hever så høvesleitlåtene til 17 helt av apostlasøvnene i evangeliet for til hedningene. Og det var en kamper at jødene skulle akseptere til at hedningene kunne komme til seg, at evangeliet var boet til teirreisene. Og det var eisende en kamper for, ok, hvis det nå skulle slippe inn, hva skulle det så, hver tredje skulle det lukke? For hedninger, det var jo noe helt, kan man si, det var ikke det samme som var en jød. Vi var folk, det var utvalgte folkgods, det hadde alle lovene, og det levde opp til lovene, så det var bedre og finere å være gjødt. Da vi tidlig etter apostlasøvnene, så gjør vi några hendinger. For det første at det skulle føre ut alle stedene og lente gjerne. Vi så ikke hele anden ble uthelt i kapittel 2 i apostlasøvnen. Vi vet om at Stefanos, som første blåvittne, han var steinaver til Deis, og til vittnene lødde kleinene fra seg vi fødte når unge mann i at Saul. Vi har ikke Paulus inn i vintene, som det første. Han var vidt til at, kan man si at da Stefanos ble steinaver, det var alt i ordan, i fylket av jødiske loven og sien. Dette var i ordan, til han hei spottet godt, og godt spottet seg kunne revsas ved deg og revseng, så han ble steinaver hel, og vittnen lødde kleinene vi fødte av Saul. Dette var alt i ordan. Og han samtykte ui av Stefanus var driven i 8, og det best han hør søkt mot samkomne i Jerusalem. Det var ødt spjadd om Judea, Samarland, ødt låttan apostlaner. Så hette var offentlig hardt av en tryggvande ta. Og vi så ikke til, kan man si, store henter til at Saul, som var vedland av Damaskus, at nå var han til Paulus, han var omvendt, han kommer til trygg. Det en kolossal brøyting med loven av Paulus. Fra å være utnaste forfølgere av de kristne, nu gjørst han en kristen selv. Og vi sier nå at og han får prætika Jesus synagogen at han soner Guds. Så Paulus han var til nok stått, han var ordentlig klarer. Han omvender, og så han løper ut og prætika om Jesus Kristus. Og så gjør vi til at Peter prætika evangeliet for Cornelius. Og nå hedningene var omvender. Og til at han var omvender, tar få heilig andan, som tegn på. Det var skjønnelig å se at det fikk heilig andan, så hedningene kom til seg. Og vi så ikke at i kapittel 11 at det er omskårene, til å si jødene som hadde omskjøringer tegnet var omskårene, der har jeg Petre
för att ha pratika för hedning. Och så jag eisen at ätsöknen som var av Stefanus att nu blir det spritt om ett hela längt. Fönikia, Kypern, Antioch. Störst helkom trygg och väntar vi till Herren. Så jag att det kommer Antiocher här uppe och så ska hin ner. Jerusalem här nere. Så här Jerusalem nu frattar de om allt det här som händer av folk kommer till sig. Och tar kan man säga röna halda styra. Tøyne kommer hettas hetta kom det sank i Jerusalem för öre och tar sände Barnabas till Antioch. Och Barnabas han leitar upp Saul och får till Antioch och här var det helt år. Här har det pratika och granska årgods och sett mer nu i tyngstene. Så det har brukt mer än 2 timmar bøytløyma til å sette noe ut. Og så en profet som i Jerusalem, en av den Agabus fra en åpenbering, og han har åpenberingen her, onker mener har hatt den åpenberingen som vi leser om i Galaterbrevet kapittel 2, at han løy til detaljer, ikke for å hefte noen ujana, det er bare noe vi tøyer råkningsene gjør, eller tøyer setningsene av brevene. Men Barnabas og Saul tar vi også sendt fra Antiochia til Jerusalem, vi tog hjelpene som var av de store hungersene som kom av skulde, og så kommer det atter i Jerusalem. Og så fører det så troborene feriene. Det første, hvert ferie skal Galatia, det kommer atter og sier fra, og i kapitel 15 apostlasøvnet til han også tydninga mye kapittel som Galatia-brevet vidger i kapitel 2. Ta en funter i samkomne i Jerusalem. Hva skal man anlegge heimus heidningen som kommer til seg? Skulle det omskjerast? Skulle det halta Moselov? Og ja. Så det en också centrala kapitel som Paulus brukar i sina argumentationer i Galaterbrevet. Så för att Atlant i åker vara en tog och så för att det är ferien till Paulus. Och vi att det vet vänt via första ferien så kommer han åter först till Jerusalem och så igen till Antiochia. Så det 3 tror bara ferien till Paulus. Så vi såg här att Løyvig Paulus fra Jerusalem, fer til Damaskus, søkt, ender opp i Antiochia, så hans her løyv, og tror bare ferien her bænt, vi er noen her. Og en nødvendig år, nærmere for Jerusalem atter, og så fer han til sørste ferien til Rom, hvor han så over sitter i fangslet. Så Galatia-brevet skriva i eller blev till som sammanhängen den här bant. Galatar kan man säga, hvis man huxar efter folkaslän som heter Galatar, så var det känt för att vara ett avrådligt folkaslän. Det var friläser, det var kruksinnager, det var strussoer, och det var bröjdeleger och stöveläser. Och vi såg att han ägastän i brevn av Paulus, han spyr efter hur var det så skjolter i 1:6. I undres av til så kjøtt lærte at de kan vende bort fra honom. Og vi sier at i kapittel 3, 8 til skilales Galater, og han brukar eisen i 4 nødje. Hvordan kunne tiden og atterferdelen veik og fatega badnalærden, så det er atre nødjen atle trelle under. Så det var skjolter. Och så kan man säga, det är ringt att vara behandlad matan och evangeliet om Jesus Kristus det inte ägnat till sådana folk. Nej, det är det. Det är ägnat till sådana folk. Ongen utanför nøyegods. Ongen som inte nøyegods inte kan fylla atlant hörv och leia. Men spurningen bara, vet man vad man så snar? Har man ankran som kan hjelp okna lei, rådje ok. Og det er det som Paulus som gjør, han får inn og i lovtarra,
og han ønsker at han er jo, kan man säga, lagt det til seg av Kristus, og han vil, kan man säga, kjempa for at de skulle være verande i sitt trunne, og ikke færre av lei. Det som blir en trobladsk Galataren, det er at de blanda versk og trygg, de blanda kristendom og jødadom, de kanskje blanda lovar tralldom og nøye fralse, de skiljer ikke Kristus og Moses, hvor moneren er og så videre. Her kommer eisne folk inn i samkomna som vilja vittla der. Det så jag vid i tjej er det her. Best er nekre som vittla tikkun og vilja rengsnikva evangelion Kristus her. Så det er onker som kommer utanfra og vil avvarska samkomna Galatia. Hittar vi etter brevnen, og hva er det som er særmest for dette brev? Så er det til at han tar seg om et eller annet om fralse. Fralse vil nevnt en 11 ferner i Galatia-breven. Og til mer enn det vil nevnt til sammen i ødelen hinne brøvene av Paulus. Så brevet, Galatia-brevet er et brev om fralse. Og dette fralse er ikke bare i leser luft, men det er fralse i Kristus. Kristus vil nevnt en 43 ferner, så det hever, kan man säga, stor antydning av vite hver er okkar fralse i, eller hver var fralse til Galataren i. Loven vil nevnt 31 ferner. Det er stort brev, 6 kapitler. Så lov fyller negv. Trygg vil nevnt 22 ferner. Holte, som struer mot andan og 18 ferner, anden vil 15 ferner, lyfti og 20 ferner, og krosser 6 ferner. Så her vi er nekva stand i Gamla testamentet, vi er inni trygg, vi er holdt og andan. Det som Galatia-brevet, det kan man säga, først og fremst om, til at god versk kunne ikke frelsa. Til versk kunne ikke frelsa. Frelsan er vi trygg, og til av nøye gods, og ikke annet. Absolutt ikke annet. Det er det som Paulus rønner sier. Men til så øyelig ringt, til at du hever en jødadom som er 2000 år gammal, som hever alle sine sier, og har et tempel, han er system, og alt det her. Så skal du lukka som sier varska til slutt vi er her. Kristus, han var enden av ødelen hæs, han var han som fullkomma i alt det som jødadomeren atleie. Og det er det som Paulus, kan man si, prekvar argumenterar for i Galatia-breven. Så også det kom til 2000 år av jødadomer, vi ødelen de skriften og tradisjonen det hever, alle søvene som er i jøten, tempelen, alle tog tjenestene som er i jødadommen, alt det her finnes en enda i Kristus. Og det er det som struer stå om. Og alt det kan man si, Paulus skriver om i 6 kapitlen i Galatia-breven. Til nek skriver om og nek kommentarer og nek skriver om Galatia-brevet, og det er ganske synd ringt at skulle skrive, omkring skriver alltid en 1600 søyer om Galatia-brev, og her jeg vet ikke hva søyer her, men så nek kan sies, og nek var dupter man kan fære ui. Vi håper jeg vidt kunne komme sindre en ui Galatia-brev. Vi får jo vist ikke nek out. Takk vi etter treet. Nå er det så øyelig løyt, men jeg har aldri for å rønne vis, så det kunne bare lukka som årgått stender omgått i ensamalt. Det er vove inn ui hvert annet. Altså, takk vi Galatia-brevet, ja. Så sykja vi at da vi tar Galatia-brevet her er en vers i Galatia-brevet som annakvært beinleis vil sitere i, eller hver han beinleis siterer ur Gamla testamentet, eller at han
han brukar använder vers i Gamla testamentet. Så såg jag till att Galaterbrevet här som för någon här bein vi snackar om 5 Mosebok. Och vi snackar om Salmaner, 1 Mosebok. Hvis vi tar Galaterbrevet 3:6 så ständer det här eins och jo Abraham tro och gode och det var rockna hon till rättvis. Så säger 1 Mosebok 15:6 och Abraham tror Herren och han rocknar i honom till rättvis. Så Paulus brukar direkta några vers ur Gamla testamentet, 1 Mosebok till argumentera vi i Galaterbrevet. Och ett annat som är tydning, Galaterbrevet 3:8, och vi till skriften sa framman undan att det är av trygg, god rättvisgör hedningarna, så kunde hon framman undan Abraham till evangelium, och i tär skulle öll folkaslöver signa. Att det är det som brukte apostlasövnen 3:25. Men här ständer flera finnar i 1 Mosebok 12 om det samme. Jag ska signa till, och han är bannar till, bannar honom skal banna, og i tær skulle allar atra hjørne være signaer. Så at Mosebøkene, Habakuk, vi tar Isaias, vi tar Jobb og Ørtøysen i Hoseas, og så videre. Så årgods, Paulus var vel skolaver i Gamla testament. Han dødde skriftene, og det er en ting som for oss som lever nå, hvis vi ikke at skilja årgods, og så kan man si at Nya testamentet til kanskje de mer moderne parten av det, men hvis vi ikke skilja Nya testamentet, så må vi doa og skilja Gamla testamentet eist. Så det løser seg å lære seg Gamla testament. Det forklarer Nya testament. Så kan man hitja etter breven, og hvordan skal man byta det opp? 6 kapitler, det er ikke så jeg men det som er godt vi gjør opp en sunderbøyting av en bok eller en brev eller hva det er for å hjelpe en sjølven til at minnast brev. Og det som til nekve mater, og da det kommer ut av mer detaljerna, da kan du godt gjøre det på nekve mater, men i Galaterbrevet er det 3 ting. Kapittel 1 og 2, det er den personlige støven til Paulus. Hvordan var det til Paulus personlige? Til kapittel 3 og 4, da snakker han om lærerne. Hva er det som er tryggve? Hva er tryggve er det? Det er det som Paulus sier. Paulus sier her bein, er tryggve, han tar seg om hva hender hans løyve er av tog at han tror. Her forklarer han hva er det som han tror. Og det 3, kapittel 5 og 6, det er til hva hender, eller hva er urslitet, hva er average av at er tryggve. Til at gjøre et dagligt løyve i Kristus. Og så kan man hefta noen andre år på i evangeliet er verst, evangeliet er rittgjort, evangeliet er verste. Man kan ta oss om apostelen Paulus, eller myndelige Paulus her. Vi kan ta oss om lov og nøye. Vi kan ta oss om avvokste andan og avvokste løsens. Så her er ikke ting man kan hekte på. Men det som er tøytning for åkken er bare hvordan minnes det hva er braun og hva snur det seg om. Paulus, noe personlig vidskift til Paulus. Nummer 2, hva var det han troe? Og nummer 3, hva avvers kan heida løyv hans her? Hva hever det så at sia fri okkon? Galatia brev. Og jeg tykker vi at Galatia brev åpenberer for okkon noen store ting, noen store lær. Det er store evner som Paulus vidger. Det er, kan man si, hver en tøytning hei alt gamla testament. Hver en tøytning for alt gamla testament for okkon som er kristen i det, eller som er kristen. Det kan man si, legger Paulus
fast et lilla læran i Galaterbrevnen. Til at vi kommer til trygg og vi er frelst av nøye einans. Ikke versk, absolutt ikke vi verska gjøre som skal til for å bli frelster. Til grunden av legger Paulus eisen i Galaterbrevnen. Og så gjør Paulus eisen til at av til at han bruker sånne evner ur Gamla testamentet, så lærer han noen eisen at skilja kan man si Gamla testamentet og hvordan det kan brukes. Og hvis jeg så hittar eisen etter akkurat hesson oppbytning i honom og til argumentasjonen han brukar, til at han opplever noe personlige, til får jeg brukt til noe om en egna liv. Det vil si at til noe som blir personlig som om min trygg, til noe som må bytja min trygg av, han lærer, og min trygg og læreren trygg vi på, hun å vise en avvøkst, det slitt. Så det sørger vi alt i Galaterbrevnen, sånn som Paulus argumenterer og bygger opp. Ja. Hvis vi bare tenker i skriftene her på en, så skal vi føre inn og ut der mer ut av satten av bibeltøymannen. Hetta brev vi hever, men kanskje tenke det aller første først, vi inngjens noen. Brøvene til Paulus, de har vanligvis en nok så fastan form som vi er ta av døven. Og til at man begynner ved en helse, så kommer en bøn, og nøye fri, og så kommer en takk og lov til god, og så kommer det som brev kjølt inn i halvdet, så kommer det personlige helsaner, og så det enda helsaner senest. Og hikker man et Galaterbrev, så det ikke på den måten. Og hvis du hikker etter bare begynnelsen i Galaterbrev, så synes vi at vers 8 og 2 helsan til Paulus. Og så sier han hetta vi 3 og 4 og 5. Det tan bøn og nøye fri. Og så burde, beint at det 6, burde komme en tøkk og lov til god. Hvis vi lukker blia til Efesosbrevet, så sørger vi her hever han sier lov over god. Kan jeg ta på Elga? Vi teker nå har han nok så lenka lovprussan og bøn i Efesosbrevnen. Jeg tror, og så helt ut i 15. Kan ta seg om så igjen jeg fikk og høyre om tryggtikkere og Herren Jesus og kærlega tikkere til øtlen i heiløve. Her vil du ikke hilde pæta takka for tikkene til minnes tikkene bøn og munn. Så her Paulus ordentlig takkar for han kjenner tikkene. Galaterbrevnen sier han, jeg undrest av at de så kjøttlade at de kan vende bort fra honom. Jeg kallar tikkene nøye Kristus. Så i Galaterbrevnen har vi en ovanliga støve i mån til det vanlige brevet til Paulus. Paulus hever skund. Det nesten som tar til utdrykninger. Tar ikke vanlige ferselregler som galta, men tar da blinkljós og sirener som sier her okkur som avfatt og her hever skund. Og det samme til Paulus. Paulus han løyper beint og i trobleikan og i Galatia. Jeg hadde vi skulle teka nøkker jeg hadde godt byrja av hvis vi teka det første versen teka om nøyene tøtningen av nøyene nøyene var som sagt nevnt Schaefer i breven og de kunne sikkert finne det selv i andre kvart ved at hitjen i bibelen.fo eller bibelappene
Eller man för in i det här programmet till telter som är skriften. Här kan man eisen leita. Eller man lästa brevene for jøkken hikker etter. Det stender, men det stender så skjefer. Og hvordan står en tøtning hever nøyen for jøkken? Paulus sier i 6 men det undrest av at de er så kjøttlet at de kan vente bort fra hånden. Vi kallar det ikke vi nøye Kristus her til andre evangelium. Og hetta at man i en nøye, og onker sier at det skulle noe versk til. Hva tøtning hever det at man krøker noe versk at seg at, eller legger noe versk at seg at nøyene. Paulus han ville absolutt ikke suttje neka til at man skulle legge neka at seg at nøyene. Eller neka krev at seg at nøyene. Og han fer enta så lengt til å si at i Galaterbrevnen 5, vers 4, tid skilter fra Kristus, tid vilja være retteskjørt av lov, tid fallner ur nøyene. Så her var en mulighet til Taimon som ville ha lov at seg eller versk, lovversk, at seg at nøyene, at her, altså, det dotter ur nøyene. Hvis du kører versk at seg at, så tas det ur nøyene. Det kunde kanskje ha tøyt til å ljøve som om at ja, men så man kanskje ikke frelster mer. Men nøyen snur seg ikke bare om okkara frelse. Det snur seg eisende om okkara andalige liv at når vi kommer til trygg. Til ønsken er vi ui at trygg i Galaterbrevnen du kommer til trygg du var frelst ved trygg av Jesus Kristus. Til ønsken versk ui Lesa vid taga taimon hva sender her på ja han sier inngangshalsene i vers 3 nøye vi tikkun Galaterbrevnen 1:3 nøye vi tikkun og fri fra god. Det som henter hvis du først versk på i løyvetjater. Versk skulle ha en tøtning som jøtene ville ha. Det som Mosloven skulle ha. Så misser du frien. God ikke gjør oss nøye, og han ikke gjør oss fri. Og i 6 og i 6 sier han hetta, jeg understår at det er så kjøttlet at jeg kan vende bort fra hånden og kalle det til nøye Kristus her til andre evangelium som tog ikke andre best det nærkere som vittla tikkun og vilja rengsnikva evangelium Kristus her at her vil jeg ha at man skulle genga motsatt han ved og nøye Guds ber meir vissa enn bare frelse fra fortaping. Hvis vi tenker 4 Korintbrev 15 og 12. Tenker noen verser om nøyene. Hvor står en tøtning nøyen hever. Her sier Paulus, men av nøye gods i te som i Og nøye hansara mot mer hever ikke vært til anses. Nei, jeg har arbeidt mer enn der atler, tog ikke jeg, men nøye gods som vi mer Så vi sier til at Paulus han levde av nøye gods. Hon var mer bare nægget som bare var ena fer. Han ble frelst, og så var han sleppt, og så var det ikke nøye gods som virket mer uinom. Men han stod i nøye gods, og det var hon som gjør det til at han var til som han Hva det som gjør at vi til som vi det noe som vi har gjort, eller det nøye gods som virker i okko. Takk vi Rombraunen kapitel 5.
Rattvis gjør det trygg, har vi tog nu fri vid god, vi har okkara Jesu Kristi. Vi hånden har vi det eisne finnes ergångt i trunnet til hesa nage som vi standa i. Og vi råsa okkona vogn og dårgods. Så vi simpelthen standa i nage. Her som vi det orsag av nage. Og her som vi standa og i, det eisne orsag av nage. Takk vi et annet Timotheusbrev, kapittel 2. Vers 1-4. Ja. Så sier han, så vær ta to, baden mot, stersker i nøyene i Kristus Jesus. Det som du har hørt med tala for mange vittnen, for trofaste mannen til hentor som fører for atra lære ånder, lo ilt vi mer som går her med over Krist Jesus her. Anke som her til hans lett seg fengt av omvoksan for Jesus løyve, så han vil taknast honom som tok han i tjenest. Så i hesson er vera sikrande hermenn for Kristus for gode, så skal vi være sterk i nøyen. Og tager vi et annet Korintbrev atter, og i Øren Korintbrevet, kapittel 12. Det er noen vers, man kunne godt lese det. Det gjør han ikke. Jeg vil godt tenke bare til ikke pause. Jeg må råse meg helt fra vers 1. Jeg må råse meg til at jeg er ikke til beta. De ikke råses her. Men nå kommer jeg til sjåner og oppenberinger fra Herren. Jeg vet mannen Kristus, om han var likammen vet jeg ikke, eller utenfor likammen vet jeg ikke. God vet det. Som for 14 år siden var riktig borster, lykke inn i 3 himmel. Jeg vet det hese med om han var likammen, eller utenfor likammen vet jeg ikke. God vet det. At han var riktig borster inn i paradis, og hørte åsilig år som ikke er mennesker løfta tala. Jeg sløyken rås jeg mer, men jeg meg sjálvun rås jeg mer ikke. Utan jeg veiklag av munnen. Vust ver jeg ikke dario med så rås jeg mer, til det har vært satt i sige. Men jeg lette vera for at andre skal hokse hakre om meg enn det som han ser med vera eller høyre av mer. Og for at jeg skal ikke gjøre med ståran av henne høv og oppenberingen, meg given tørner i holde, angel satans, for at han skal slå av meg, så jeg gjør meg ikke ståran. At han skulle vujtja fra mer, be i herran om trudjarferer. Men han sier vi med, nage moin etern og mykje. Til kraft moin vil fullkomne veiklega. Til råsjemar helst av veiklega moinon, for at kraft Kristusar kan kvila av mer. Og tog har vi godt mot veiklega, i rinkar viffer, i nei, i atsøknon, i enkjest for Kristusar skuld, til ta i veikor, er jeg sterskr. Så Paulus, og vi skulle minnas til at nu leser jeg dette om Paulus. Det som vi ser vittleierne som kom inn i Galatia, tar rundt i at nyebråta myndelagan til Paulus. Tar rundt i undergrava hans her myndelaga. Og spurningen er, hva var Paulus, og hva var han med? Var han med som var veldig lort etter? Tømte det lort etter noen? Og det kommer han inn i Galatia-braun. Det skulle komme inn og sagt. Men vi så ikke til at da vi vendt oss fra nøygods og vi får teka noe annet oppi, så standa vi til, så lyder vi okker egne kraft. Så er vi ferdig ut ur nøygods. Det er det som er vanten, og som Paulus med Anna røyner at, kan man si, beina de atter retta lei, altså galatar. Hvor har vi ganta dikk? Hvor leder det til hvordan kjøtt, vittla og rengsnik? Han vil så gjerne at det skal bli skjønnligt atter løvene kjøtt heima. Tog at nøye gods er så omvendt tøytning for okkon som, eller for de som tryggvande er, for okkon som tryggvande er, at utan nøye gods standa vi ditt, utan nøye gods kommer vi ånga ved fram, utan nøye gods er vi ikke sterk, vi ånga styrke, vi tåler ikke det som vi kommer oppleva,
Det kan så være av lojing, eller trångt, eller hva det ettersøkt noe annet. Så jeg halte vi for at ha en stek nå. Det som jeg husker om at teka i 17. kapitlet, eller 17. bibeltøyma, det affære jøkken og disse punktene. Og i jøkken kapitlene, så vi suttja hva det Paulus sier, og hvordan han argumenterer, og hvordan han røyner samfører Galater om at det skulle komme av beina lei at. Så jeg har alltid hatt av at det, for helt.